Andreas Goldberger stiller seg i skyggen av Tommy. Nordmann ledet med 2 poeng foran finaleomgangen. Presset var enormt, og hjemme i NRK-studio i Oslo satt en nervøs pappa. Ja, nå, Dag. Fader Dag. Nå gjelder det for Tommy. Må hoppe over 126 meter, tror jeg, for å bli verdensmester. Og glir bra ned her. Tommy Ingebrigtsen! Det er det verste! Ja! Og han klarer alt mulig, han slår alle. Men han får lave stilkarakterer. Han får lave. Førsteplass, 137. Nybakkrekord. Nybakkrekord. Og han vinner. 272,6. Han har vunnet med over 13 poeng. Vi er verdensmesteren i hopp igjen. Er det utrolig, Jon? Oi, oi, oi. Får jeg kysse deg? Ja, ja. Jeg er så glad. Kom igjen. Jeg er så glad, Jon. Dette hadde jeg ikke trodd. Han datte på gul i Bisjonoffen. Trond Gjør, han sa. Han trodde man kunne vinne i Bisjonoffen. Juniorverdensmester. Norsk verdensmester. Skjedd bare en gang før Tony Nymin, som vi sa i 92. Og her kommer nordmennene ned. Er det Trond Gjør, han? Det må være Trond Gjør, han. En seier bare i verdenscupen. Og Steinar Brått, tror jeg også. Ja da, her kommer de ned. Dette er helt ut.